I denne videoveiledningen for IMS, eller idrettens medlemssystem, skal vi titte på oppsett av medlemskontingenter. Disse er tilgjengelige under sidemenyen Oppsett og Medlemskontingent. Den første visningen her sånn vil vise alle kontingentene man har satt opp, uavhengig av statusen. Dersom man kun ønsker å se de som aktive og da tilgjengelige for medlemmene, så kan man klikke her på denne boksen for aktive. Som dere ser så er det et avvik her hvor det kun vises tre kontingenter, selv om det står 84 her. Og det er fordi disse vises kun også de aktive kontingentene som har en aktiv kategori. Disse kategoriene for medlemskap kan man jo se på kortene her. Og for å konfigurere disse kategoriene så trykker man på filter her oppe i høyre hjørne. Da vil man få opp en meny med alle kategoriene man har lagt inn. I denne testtuben er det jo en del gammel automatisert testdata, som er derfor man ser disse rare navnene nedover. Disse er jo da satt som inaktive, og derfor vises de ikke på visningen her. Ved å klikke på disse pennene, så kan man da redigere en eksisterende medlemskontingent, eller en kontingentkategori, kan man si. Ved å endre navnet på den. Man kan endre alderspenn her sånn, hvor denne alderskonfigurasjonen vil bestemme hvem som av medlemmene deres kan se denne kategorien og tilhørende produkter. I dette tilfellet så betyr det at man må være minst 18 år og maks 99 år for å kunne se kategorien for voksne. Her går det også an å sette inn standardverdier for kontingent og treningsavgift. Og det gjør at hvis man som klubbadministrator skal endre kategori på et medlem, eller sette en kontingent på et medlem manuelt, så vil man automatisk få valgt det produktet som er her samtidig. Det gjør jo jobben litt enklere, men man kan jo da alltid via en nedfallsmeny på medlemskortet velge et annet produkt dersom det er nødvendig. Så her vil man jo ofte da sette den som er oftest brukt da, innenfor kategorien. Har man bare ett produkt innenfor kategorien, slik som her, så vil jo det være enkelt og greit bare å spare litt tid og klikk. Dersom klubben ikke opererer med noen spesiell aldersoppdeling på kontingent, så går det jo an å sette begge disse feltene til null. Og da vil denne kategorien være tilgjengelig for absolutt alle, uavhengig av alder. Til slutt, hvis man ønsker å ikke vise en kategori til medlemmer lenger, la oss si at det er en kategori man har stoppet med, da. For eksempel man har gått fra å ha ulike kategorier basert på alder til at man skal ha en felles kategori, så holder det å klikke her sånn og sette den til inaktiv, og så lagre. Det er også mulig her via denne plussknappen å opprette en ny kategori. For eksempel hvis vi vil opprette en kategori for senior, fordi vi skal sette opp et produkt som er litt billigere enn voksen, og sette den fra alle 55 til 100, for eksempel, og aktiv, så kan man opprette det, og da vil man se en ny kategori ligge her. Dersom vi nå skal opprette en ny kontingent for denne kategorien, så klikker man på opprett medlemskontingent. Her vil jeg kalle denne for senior medlemskontingent. Og på kategorien vil man da få opp en liste med radioknapper der man velger kategori. Det er kun én kategori man velger per produkt, så hvis man vil ha flere kategorier, så må man da opprette minst ett produkt for den kategorien for at det skal være tilgjengelig å velge noe da, innenfor den kategorien. Når man har valgt riktig, så klikker man på X-en her for å lukke den dialogen. Her kan man jo angi varighet og faktureringshyppighet for kontingenten. Ofte ser vi at det er enten årlig eller av og til halvårlig fakturering og varighet. Så derfor er disse standardvalg, men man kan også klikke på annet for å få et valg der man kan bestemme et visst antall måneder selv. I dette tilfellet ønsker jeg å ha en årlig medlemskontingent, så da velger jeg årlig varighet og årlig fakturering.
Beløpet for denne kontingenten har jeg lyst til å sette til 50 kroner. Det er ikke noe spesielt krav i systemet for hva man skal sette som beløp, men vær obs på at dersom medlemmene deres skal telle som betalende medlemmer ved samordnet rapportering, så må de ha betalt minst 50 kroner i løpet av året for å telle som betalende. Unntaket her er jo selvfølgelig for æresmedlemmer som fortsatt teller som betalende, selv om de har betalt 0 kroner. Utenom det så kan man ha selvfølgelig høyere beløp enn 50 kroner dersom klubben har behov for det. Her går det også an å sette en bindingstid på medlemskontingenten. Dersom dere husker fra oppsettet på profil idrettslag, så vil det jo hentes inn en standardverdi her dersom det er satt. Men i dette tilfellet så er det ikke satt noen, og derfor hentes inn 0 dager. Dersom denne settes, så vil jo da medlemmet ikke kunne melde seg ut selv via medlemsportalen før denne bindingstiden er gått opp, men en klubbadministrator kan alltid overskrive dette og melde ut medlemmet før ved behov. Til slutt må man da velge en betalingskonto. I dette tilfellet har vi kun satt opp én klientkonto hos Bypass, så da er det kun ett valg her. Nederst her ser man også en del brytere, blant annet for status, så dersom jeg skal opprette denne kontingenten og den skal være synlig for medlemmene, må jeg sette denne til aktiv. Dersom man ikke er sikker på om oppsettet er riktig eller man ikke blir helt ferdig, så kan man la den stå som utkast før man lagrer, og da kan man gå tilbake og fortsette å redigere før medlemmene kan se og velge denne kontingenten. Bryteren for automatisk fornybar vil jo si at når året er omme, så vil medlemmer med denne kontingenten automatisk få en ny kontingent og ny faktura for denne kontingenten, slik at de ikke må aktivt gå inn og huske å melde seg inn da. Dersom klubben opererer med at medlemmene må aktivt fornye medlemskapet sitt hvert år, så kan man da endre denne til nei. Men for de aller fleste så ser vi jo at de benytter såkalt rullende medlemskap, at det løper og går helt som man aktivt melder seg ut, så derfor er denne automatisk satt på til ja. Det er også en bryter her for familiemedlem, men støtten for automatisering av familierabatt er ikke implementert og klart per i dag, men dette er en funksjonalitet som vi vil se på å implementere i fremtiden. Når man da er ferdig og alle disse konfigurasjonene ser riktig ut, så har man to valg. Enten kan man lagre og si seg ferdig, eller skal man lagre og opprette finansdimensjoner. Disse er jo da hvis klubben er av en større størrelse og har flere avdelinger eller prosjekter og ønsker å regnskapsføre på disse, så oppretter man da finansdimensjoner slik at dette blir representert i regnskapsmodulen i IMS. Akkurat hvordan de er satt opp og hvordan det vil vises, dekkes av en annen brukerveiledning knyttet til økonomimodulen. Nå som denne er lagret, så vil man jo se at denne er tilgjengelig her, og da er den også tilgjengelig for medlemmene å velge ved innmelding. Dersom man skal redigere en medlemskontingent, for eksempel her sånn, så vil jeg gjerne endre navnet på kontingenten for voksne, slik at alt vises på norsk. Så er det bare å åpne den, og da vil man se de samme feltene her, hvor man kan gjøre endringer. Vær obs på at dersom man gjør endring på et allerede aktivt kontingent, så vil ikke disse umiddelbart bli reflektert på medlemmene som har denne kontingenten. For å se hvordan man gjør endring på kontingent og deretter viderefører endringen på alle medlemmene, så se brukerveiledningen for oppdatering av produkter på medlemmer. Dersom man har en medlemskontingent som skal ikke lenger være tilgjengelig, la oss si at man ikke lenger har lyst til å dele opp
enda en gang med, mellom barn og voksne med ungdom. Så kan man åpne kontingenten, scrolle nederst og se her på status igjen. Dersom man ikke er helt sikker på om den aldri skal brukes igjen, så kan man trykke her på inaktiv, og så lagre. Og da vil den være her på inaktiv, og det vil ikke være lenger mulig for nye medlemmer å velge denne kontingenten. Men dersom man angrer, så har man alltid muligheten til å gå tilbake til kontingenten igjen, scrolle ned og sette den som aktiv på ny. Dersom man er helt sikker på at denne aldri skal brukes, eller ikke har noe imot å opprette denne kontingenten på nytt ved behov, så kan man klikke på arkiver, og da slettes kontingenten helt. Og da har vi gått gjennom alt av oppsett for medlemskontingenten. Dersom du har behov for flere brukerveiledninger, er dette tilgjengelig på samme YouTube-kanal for NIF Digital.